I denne filmen skal dere få en innføring i hva behovet for lettfordøyelig kost skyldes. Vi skal se på hvordan man må legge til rette måltidene, og hvilke matvarer man bør unngå for personer som trenger denne type kost. Det er flere pasientgrupper som kan ha behov for lettfordøyelig kost. Det gjelder særlig pasienter som er plaget med sure oppstøt, halsbrann og irritabel tarm. Det vil alltid være behov for individuelle tilpasninger. Derfor er det lurt å spørre nøye ut pasienten på forhånd hva de tåler og ikke tåler. For noen kan det være lurt å begrense bruken av laktose, altså melkestoffer. Og andre kjenner ubehag av kunstige søtstoffer som er i pastiller, tyggegummi og slike ting. Og så er en del andre vanlige matvarer som kaffe, te, søte drikke, juice og slike ting som pasienten må holde seg unna. Målsettingen er å minske pasientens symptomer og plager. Når jeg lager middag til de som trenger lettfordøyelig kost, eller lettkost, er det visse matvarer jeg unngår å bruke, og tilberedningsmetoder jeg er forsiktig med. Dette innebærer å fjerne luftdannende grønnsaker som for eksempel kål, løk, bønner og erter. Jeg reduserer salt og krydder og er varsom med fettmengden i denne kosten. Jeg unngår å bruke tomat og tomatpuré, da dette ofte gir halsbrann til denne typen brukere. Bearbeidede grønnsaker er mer lettfordøyelig enn rå grønnsaker. Derfor koker jeg de. Jeg unngår å bruke røkt mat og er forsiktig med å steke maten for hardt. I dag står det biff stroganoff med blomkålblanding og poteter, og semulepudding med rødsaus på menyen. Når det gjelder biff stroganoff-sausen, har jeg fjernet tomatpuré og tabasco, da dette kan bli for sterkt og skape halsbrann. Jeg bruker heller ikke sopp og løk i denne retten, da dette er matvarer som kan virke irriterende, gi luft og sure oppstøt. Siden vi har tatt bort matvarer med mye smak, er derfor urter og ferske grønnsaker som brokkoli og gulrøtter viktige komponenter for å gi middagen farge og smak. Kraftene jeg bruker er natriumreduserte, fordi store mengder salt også kan virke irriterende. Blomkålblandingen er erstattet med brokkoli og gulrøtter. Jeg har da altså fjernet blomkål og erter, da disse er kjent for å kunne gi luft. Semulepudding med rød saus vil disse brukerne få på lik linje med de andre.